Vi har kommet til aftens litterære begivenhet. Etter at et nytt år har kommet oss i møte, har jeg, halloman Jan Pander Olsen, som kjent erklært Revolvermagasins føljetong død og begravet. Aldri mer endeløse historier uten poeng og mening, men fulle av mannskap og voldsbruk. Jeg har bestemt at dette programmet skal vise seg til den ypperste av alle litterære genre, nemlig novellen. Vi skal gå i fotsporene til Ernest Hemingway, Alexander Kielland og James Joyce, og trenge ned i dypet av språkets skattkammer. Vi skal åpne for endeløse horisonter, avdekke de villeste juv og dalfører, avsløre menneskets innerste hemmeligheter. Og i kveld skal vi på restaurant. Unnskyld, de må nok henge av dem jakken her. Harry, hei. Ja. Ja, det er garderobplikt her. Jeg må ha jakken deres. Nei, jeg kan ikke henge frem med jakken. Jeg har alle pengene mine i lommen her, altså forresten. Så ja, altså, de kan kanskje bare ta ut pengene og verdisakene, da, for de er nemlig nødt til å henge av dem. Du vet jo hvor mye den jakka her koster, eller? Nei. Det er nesten 5000 strake ned på den der kladdersjappa nede i Stortingsgata. Tror du jeg henger den opp sammen med de filene du har fôret opp veggen bak deg med, hva? Ja, men nå har det seg slik at i denne restauranten her, så er det forbudt å gå inn med yttertøy. Vi kan jo ikke ha folk vassende rundt omkring inne i restauranten som om de har krysset seg bil midtvinter. Det tar seg ikke ut, det skjønner de helt sikkert. Skjerp deg, tjukken! Så skal jeg ta så tre tryn ditt inn på den der klesingeren som dingler bak kjøtthudet ditt. Hva står det på den papirlappen der, hva? Garderobe 7 kroner, står det. Det er helt riktig. Ja, skal du ha 7 kroner for å stå rett opp og ned som en sånn der jævla kamel og se på jakka mi hele kvelden? Ja, nå har det seg faktisk slik, min gode mann, at jeg har ganske mange ytterplagg å se på i løpet av en hel kveld. Ikke bare deres. Å, fy, i helvete. Inn hit i denne restauranten, ja, de kan tro det eller ei, men inn hit i denne restauranten, så kan det komme opp til flere hundre mennesker på en eneste kveld. De aller, aller fleste tar pent av seg jakken og leverer den til meg. Ja, meg. Uten slik ubehøvlet pøbeloptreden som de nå serverer. Kom hit øyeblikkelig med jakken deres nå, eller så skal de sannelig få med meg og bestille. Å, ja, så nå din fordømte pomadepudding duper til juling, hva er det dere gjør? Ja, du vil ha deg et par never i skildpaddetrynet ditt, så nesa ligger litt lavere i terrenget for ettertida, hva? Ja, kom her og ta jakka mi, så skal du se hvor tøft du er, hva? Kom her. Advarer dem. Jeg har tatt friundervisningens grunnkurs A, B og C i selvforsvar, samt garderobevaktenes kveldsskole i teknisk gjesteeliminasjon. Og det med svært gode skussmål. Dra til Athena, de stygge sau. Ellers skal jeg spre dem utover hele kottet ditt. Altså, jeg henger faen ikke opp jakka mi for 7 kroner i det råttende lille hølet som du står og stinker foran. Er det klart? Eller må du ha brukt disse knokene og trøkker inn i hjernen din, hva? Hva? Hva med 6 kroner, da? Dette her er ikke noen 6-kroners garderobe, det vet du vel selv, for faen. Jeg kan jo se. Jeg kan gi deg 4. 5,50, det er mitt siste bud. 4,50, mer får du aldri. 5 kroner. 5 kroner? Ok, greit. Her har du jakka. Nå passer Takk. Du faen så godt på den. Ellers så drar jeg øra av deg når jeg kommer tilbake, he? God aften, skal det være fôr til bare en? Ja, ser du noen flere her, da? Din mugne fluesopp. Hæ? Er det noen som har gjemt seg bak ryggen min, kanskje? En liten dverg som du ikke kan se? Eller har jeg med en hev helt usynlige folk som skal spise og drekke og rape hele kvelden og ha seg som vilde helvete uten at noen ser døyten av dem, hva? Er det det du tror, din hjernevaska disken springer? Er det ulovlig å gå alene på restaurant, eller? Altså, står det noe skilt på døra, som jeg gikk glipp av, kanskje? Står det at enslig ikke får servering? Er det ikke mulig å få seg en kjøttboll i trynet uten å drasse på dynger av folk? Jo, selvsagt, de skal få det fineste bordet som er ledig. Det står et flott tomannsbord ved vinduet der. Ja, nei, du, din sleipehorm. Jeg sitter faen ikke klint opp i vinduet til spott og spei for en slags folk som reker rundt i strøket. Så lett lurer ikke meg, vet du. Nei, men du må gjerne få sitte her. Med kort vei til toalett og slikt. Ja, okay. Ja, jeg er så lang over noe fôring da. For faen ikke bare stå her som en død zebra. Få noe kjøtt på duken her nå. Jeg er sulten, ikke sant? Men skal du ikke se litt på menyen først? Ja, kom ikke og vift med noe papir her når jeg skal gnage. For det dyreste av alt dere har, full pakke med ketchup og rødvin og greier. Men brennkvikt nå!
Ja, det må bli hummersuppe med kremfløte, fylt renst I hjerte og tropiske frukter til dessert. De vil kanskje se på vindkarten. Ja, men inn I himmel og helvete, tror du jeg helt forlatt I Nepal, eller? Skal du fylle blodpumpa på et jævla revstyr med bananer og ananas? Ser jeg ut som en same fra Svartafrika, kanskje? Tror du at du kan dytte på en mann hva som helst bare fordi du svinser mellom bordene her med forkler som en sånn her annen jævla transvisit? Jeg skal ha biff, din svime! Stikk tvers gjennom og tilbake og cash på bordet. Nå! Ja, ja visst, biff skal det bli. Skal det være med... Biff! B-I-F-F! Det skal vi ordne. Dø! Keller! Kan du si til at det ikke detter noe idioter ned på bordet? Jeg skal på dass, og det kan ta litt tid, for jeg har jævla treg mage. Jeg har hatt det lenge. Ta så pass på her nå! Dø! Keller! Nå har jeg vært på dass og dritt I. Jeg klart! Kommer ikke der sliten jeg bestilte snart, eller? Jeg trenger ikke spenne hele kvelden her bare for å få stappa noe dødt dyr ned I halsen, vet du. Få kua ned på tallerken og dra den hitover nå! Vær så god. Her har de biffen deres. Ja, men hva inn I indeste svarte heite helvete det for noe gør som renner rundt her nede, da? Det fløtegratinerte poteter som... Ja, men tror du jeg dum? Det det du tror, hva? At du bare kan klasse alt mulig slags smørje ned på porselen og stikker opp I nesa mi? Død! Skal du ha juling? Det du ute etter kanskje juling? Jeg skal ha pomfri! Nå! Men... Nå! Et lite øyeblikk. Hva faen, den jævla tulling, treg I jernbanken, så keller helvete... Ja, faen meg, sirup I nepa full av sirup, tyt, det renner drit og gør ut av hupen hele tiden, for faen. Her potetene. Ja, her har du leiningen. Leiningen, skal vi ta det, sånn at det gir farget sitt av og vente, ja. Svarte, her vet du. Det skulle bli, skal vi se, 167 for biffen pluss vin, det blir 258 kroner. Potetene tar ikke noe ekstra for. 258 spenn for det lille kjøttfyllet der med bare sånn strimlet potetersyn og en liten flaske vin det faen meg den minste flaske jeg har sett 258 du vi har juling 258, fy faen dette ikke vært en tidligere over 200 kroner og jo da, det førsteklasses mat 245 nei, 220 230 225 225. Tusen takk for maten. Velbekomme. Håper du smakte, og velkommen tilbake. Ja, her har de jakken deres. Vær så god. Ha en fortsatt riktig hyggelig kveld.